Hjemme hos Lill-Katrin og Frank har de valgt å beholde sin gamle VH-en. Dette er fint designmessig, der de beholder noe av husets historie. Men de har også montert noen moderne ildsteder. Moderne ildsteder gir opp til 50% mer varme, samt reduserer miljøutslipp med opp til 90%. En av fordelene med moderne ildsteder er innsyn til flammene. For å få skikkelig fyr i peisen er det viktig med nok ved og gjerne litt mindre kubber. Fyrer man riktig, og både glasset og brennkammeret holder seg rent. Trekken og hvor hardt man ønsker å fyre justeres med en fyringsventil. Når temperaturen i brennkammeret er høyt nok, vil sekundær forbrenning aktiviseres, det vil si røykgassene antennes en gang til. En peis med gjennomsyn passer fint som romfordeler. Du får fordelen av kos i begge rom, samt en fin fordeling av varmen. Varmen fra en peis lagres naturlig i betongen, og gjør at ildstedet holder på varmen. Ønsker man enda lengre varme, er varmelagringspeiser fine. Dette gir meget jevn og behagelig varme, og en god varmeøkonomi. Vi har også noen modeller med innbygd brandmur, som gjør at de kan plasseres rett mot brennbar vegg. Mange peiser har også vernisher, som er praktisk og gir en god dekoreffekt.